Når vi får Kobachi, polakken som hadde 120 kg i prøveoppet sitt. Ja, det dras på nå, og det kan være at polakken overtar den ledelsen. Du ser han er godt over skiene på vei nedover der. Når lufta treffer han litt der nede, så løfter han litt ut av bakken. Så det er fint i C-posisjon. 3x18 i stilkarakterer, 127,5 meter. Men mye, mye da i trekk. Han får minus 14,6. Så legger vi til 8. Her ser vi han får luft akkurat her nede, og han holder fin fasong. Der treffer lufta litt av skiene, og løfter han bare nedover. Andreplass med 104,9.